I dag så vi en liten tur i bygården. Og jeg har kommet over det som dere ser, så det snø. Det vått. Jeg står alt for høyt i forhold til bikubene mine. Men det noen her som trenger mat. Og nå det ikke sånn at denne nødvendigvis trenger så mye mat, men jeg har tenkt å vise hvordan jeg gjør det. Når jeg skal fore en bikube nå på denne tida her, så pleier jeg å ta med meg en plastikk i bigården. Jeg skjærer et høl i den plastikken. Det betyr ingenting. Men jeg må ha et høl inn. Jeg klargjør den. Jeg har med meg fôret. Skjærer et passe høl i den. Den litt klissen, så da kan jeg bare legge den på her, så får jeg med meg den hjem. Hvis ikke, så tar jeg med. Da jeg fôret klart, plastikken klar. I tillegg til det, så har jeg hatt noen gamle kasser. De kassene har jeg tatt på saga mi, og så har jeg skjært dem i helt firkantet ringer, med slett fin flate, så de tetter godt. Den skal jeg legge oppå plastikken. Og da blir det veldig greit. Jeg tar av dekket på bikuben. Jeg har jo alltid duk på. Og jeg kjører med dronninggitter. Og nå er det kaldt å kjøre i på den kuben. Her sitter en ganske fin klase. Da legger jeg den plastikken oppå der. Hølet jeg har skjært i apifondaen, det legger jeg sånn at det passer rett nedover. Legger på isoporingen. Og hadde jeg hatt noe isolasjon nå, så hadde jeg lagt på det her. Det har jeg ikke med. Men det kan være t-skjorte, det kan være noe isolasjon av noen slag, hva som helst. Og så er det bare å legge på taket. Da er denne kuben fôret, og den er trygg for det som skal komme nå utover våren. Hvis den ser på snøen her, så har den vært ute og tømt seg litt. Så det i orden. Som et lite tillegg til den filmen som dere nå har sett, så kan jo ta med da, at når det sånn som det i den våren her, og det såpass tidlig som det her hvor jeg bor, så starter ikke jeg det som vi ofte kaller drivfôring. Drivfôring, det har blitt veldig populært. Mange legger på apifonda, eller flytende sukkerlake, eller dryppfôrer, eller protein. Og det selvfølgelig helt ålreit. Jeg gjør det selv. Men den skal da ha et veldig klart opplegg for det en driver med. En bør ha en plan. Og bakgrunnen for det at hvis den bare drivfôrer for å drivfôre, og en ikke har noen plan, for eksempel å lage avleggere, ha sterke kuber til å høste bier til parkassetter, drive med dronningavl, og så videre, så risikerer den at den bikuben henger i et tre, eller i hvert fall ikke kuben, men bifolket henger i et tre når han kommer en dag. Bifolket kan bli alt for sterkt for fort, for det påvirker bistyrken og drivfôret, og det bør den ha en plan for. Nå i dag, nå har jeg riktig nok flyttet meg hjem, men nå i dag, når jeg fôret den kuben, så har jeg sett på værmeldingen, og jeg vet at de neste 10 dagene, så er det 3-4 varmegrader om dagen, og 8-10 minus om natta. Å sette i gang en veldig yngling på et bifolk, som kanskje ikke er det sterkeste, som fortsatt sitter i klase, som ikke har blitt pakket og ikke har gjort et bondbrett på, ikke satt inn en bondplate i bondbrettet på for å holde varmen. Og det å få det bifolket nå i en sterk yngling,
Det ikke noe jeg ønsker. En erfarer fort det at det begynner da å komme i produksjon, og så blir det kjempekaldt, og så greier de ikke å sitte over det, og de bruker energi og sliter seg ut på å holde yngel varm nå. Jeg vil heller vente til jeg ser at det er jevne temperatur her, plussgrader på natta gjerne, og før jeg begynner å rote med det. Men må biene ha mat for å ikke dø, så må vi legge på. Noen ganger så kan det starte yngling. Nå som det er såpass kjølig, så håper jeg det at disse her de får det fôret de trenger. Og uten å gjøre noe mer rabalter av det, dere så jeg kjente med handa oppå bifolket, der var det ikke noe spesielt høy temperatur. Legger han handa ned på sånn, så kjenner han med en gang hvis det er yngling, da er det fort vekk 30 grader der. Og det var ikke på denne. Jeg håper nå at denne bare holder seg i ro og bruker fôret og overlever fint. Så tenk på det dere, det er forskjell på nødfôring. Det er et tiltak vi setter i gang når bifolket ikke har mat til å overleve. Eller så lar vi dem bare stå i ro og være i fred. Og drivfôring, det er noe vi gjør senere for å få yngling så godt som mulig, for å få et sterkt bifolk. Men det er to forskjellige ting. Og det er mye bedre å gjøre tiltak selv om det er 7 minus ute, eller 10 eller 15, enn å ikke gjøre det hvis det er tomme for mat. For de overlever fint å åpne lokket, legge på fôr, lokket igjen, sånn som jeg viste dere i går. Det går veldig bra. Lykke til med våren og vårutviklingen, så får vi håpe at alt sammen går veldig fint.